hardt nok. Og i dag så står der, tobak gir alvorlige helseskader. I know. Hvor mange er det som røyker? Ganske mange. Mange der oppe i hvert fall. Du røyker også. Du er med på alt, du. Du vil på TV, du. Så kult. Vi vet det, sant? Det er ikke sant vi plutselig en dag, i en alder av 25 år, 26 år, står i butikken og bare, jeg tar en røyk. Ah! Ma! Kødder du? Vi vet det, men jeg synes det er litt urettferdig, sant? For det er mange ting som er farlige. Mange ting som er farlige. Men det er bare på røyken det står. Skulle du stått på pils, skulle du stå sånn. Så tar jeg den pilsen, så står det sikkert en pil til. Det skulle stått. Det skulle stått på alle biler, sant? Hvis du kjører denne bilen i 80 km inn i en fjellvei, så kommer du dø. Det skulle stått på siden av alle bilen. Det skulle stått på vektakurs. På folderne til vektakurs. Det skulle stått, dette vektakurset kan føre til at du får en utrolig maktfølelse. Og gjør at du er genanse for hele forbannede verden. På Saga Solreiser sine billetter så skulle det stå, denne sydenturen kan gjøre deg gravid med Carlos.